Mange av oss, including meg selv og Peter Moibubresko, på Facebook og Instagram. Og vi legger ut noen feriebilder og liker når det passer seg. Men utover det så har de færreste av oss noen seriøs plan med det de gjør på sosiale medier. Og det bør vi ha. Det mener du, Magnus. Teknologiekspert Magnus Brøyn, som står her. Velkommen til deg. Du, aller først. Det så nøye? Ja. Må man ha en plan med liksom alt man gjør? Ja, men det det man må vår, og det jo nesten til å miste pusten av. Ja, du hører jo det. Jeg blir jo helt for nesten åndenød. Ja. Hvorfor det? Fordi at vi jo det vi deler. Verden blitt sånn at vi jo det vi deler I sosiale og digitale medier, og vi har et sosialt og digitalt speilbilde, og det har vi om vi vil eller ikke. Og det det vi etterlater oss av sosiale spor. Jo, men hva om jeg en person som jeg drar litt på ferie, på jentetur, jeg litt med familien, og jeg litt sånn. Ikke sant? Skal jeg presentere da en annen vår på sosiale medier? Det deg? Det du beskrev nå? Jeg tenker at det meg, det jeg beskrev, ja. Men det jo ikke det jeg tenker at jeg nødvendigvis bør framstå som. Nei, altså nå det jo sånn da, Vår, at du har jo en av Norges mest spennende jobber. Ja. Og det skjer så mye spennende I dette studio. Ja. Så det jo veldig mye å dele, ikke minst bak kulissene. Ja. Da det ikke alle forunt å ha så mye som skjer så tidlig om morgenen hver dag. Ja. Men det har dere. Ja. Så utgangspunktet jo fantastisk. Men du har jo også, når du inne på det, fått en litt ny vår på Instagram, da, spesielt, for eksempel. Jeg vet ikke om du vil at vi skal ta en titt. Ja, altså, ikke hvis du skal slakte den og dømme den nord og ned. Jeg må være ærlig. Ja, ok, vær ærlig. Her har vi den. Ja, og her du da inne. Her la du jo ut et bilde nå med Peter bare for litt siden. Ja, dette litt useriøst, eller? Jeg synes jo ikke det. Nå har jeg ikke hørt deg synge. Nei, og det skal du være glad for. For det går an å legge ut video også, vet du. Ja, det vet jeg. Men du skal få en like da. Men det innenfor? Det absolutt innenfor. Ok. Og hvis du ser litt nedover her, så legger jo du ut ganske mye fra jobben her da. Ja, det vel stort sett egentlig mest jobben. Det litt jobben. Et annet barnebilde der, og mye hyggelige ansikter, vil jeg si. Ja. Det mye positiv energi å hente. Men altså, jeg tenker at den, bortsett fra at ikke alle jobber I God Morgen Norge, så den ganske sånn gjennomsnittlig. Ja. Ikke sant? Folk legger ut det som ålreit. Ja, det akkurat det. Men hva mener du vi bør gjøre for å få mer svung på dette, som du kaller for digitalt og sosialt speilbilde? Akkurat! Vi må se oss I speilet. Ja. Det det dreier seg om. Vi må tørre å spørre oss selv. Ville jeg ha likt den jeg I sosiale medier? Ville jeg selv ha engasjert meg med han eller hun? Mm. Og det noe som det for mye av? Og det noe det for lite av? Som regel det et spørsmål om balanse, og det et spørsmål om å finne den balansen. Og da jo spørsmålet, det bare jenteturer, og det bare fest og moro og fjas? Mm. Veldig mange deler aktivt inn mot helgen. Det den sosiale høytiden for mange. Og så blir det veldig lite ellers I uka. Mm. Og så blir det veldig lite jobb. Det blir veldig lite av det profesjonelle engasjementet, som en del av oss. Hvis du går på fest vår, så jeg sikker på at noen spør deg, hva du jobber med? Det moro på jobben? Hva skjer der? Mm. Og hvis du ikke deler noe av det, det ganske mange der ute som har et underskudd på det å dele et profesjonelt engasjement, en jobbrelatert dimensjon, så blir vi veldig endimensionale. Ja. For eksempel politikerne våre, som du absolutt mener har en plikt når det gjelder å engasjere seg I sosiale medier. Ja. Så har vi noen som gjør det innimellom, men så orker de ikke mer, eller de glemmer det, eller de gidder ikke, eller hva vet jeg. Hvor er Skjøtt Pedersen? Ja, hvor Skjøtt Pedersen? Ja, han på Twitter. Det I hvert fall sikkert, men han har ikke vært der nå på snart 3 år. Det sant? Så han har da forlatt nå han jo ute av politikken, I hvert fall sånn I utgangspunktet, og sjef for noe som heter Norsk Olje og Gass. Og det ikke noe galt med Skjøtt Pedersen, han har kanskje fått gjennomgå litt mye. Mm. Men det å forlate Twitter-identiteten og profilen sin på denne måten, det ikke å anbefale. Nei. Det du bør gjøre å prøve å reinkarnere deg I den nye rollen, I det nye livet du får. Ok, så nå burde han twittre og legge ut bilder fra sin nye hverdag I norsk olje og gass? Det burde han gjøre, og han kan godt være litt personlig også, spør du meg. Skal vi se om vi kan få opp Liv Signe?
Det tror jeg kanskje ikke du får til, men å være der, det jo en start. Ja, og det som engasjerer jo det å være personlig. Hvis du skal ha likes, så skal du dele bilder med noen som står deg nær, venner, familie. Du skal gjerne smile, men det den lettvinte måten å få dopamin i hjernen, som er det som gir oss lykke, rus. Men du, er det sånn? Ja, det er sånn, og jeg tror at Liv Signe Navarsete, som vi ser her, som også har forlatt, ifølge Twitter-profilen fortsatt partileder I Senterpartiet. Ja, det jo ja, det. Også kan kanskje altså, trenge litt dopamin. Da. Jeg tenker at det et stort uforløst potensial for sånne som deg. Du kunne jo bli en rik mann hvis du dro rundt til alle disse som da forsømmer seg på sosiale medier. Jo, takk. Ja, ikke sant? Men nå dreier livet seg mer enn rikdom. Ja, ja, ja. Men du, Peter, min kjære kollega, han jo betydelig mer aktiv på sosiale medier enn det undertegnet der. Har du tatt en kikk på hans? Ja, sett litt på Peter også. Jeg synes du veldig flink, Peter. Synes du det? Ja. Du gjør altså en blanding av, her har vi jo for eksempel denne Snapchat-varianten, hvor du, altså, det faser ut. Det vet jeg at dere har prøvd alle sammen her. Jeg har prøvd, det kommer jo ikke noe fas. og så gjør du også mye forskjellig. Du litt sånn passe personlig, ikke over den private grensen, som kan være ålreit å gjøre en vurdering av. Litt lite videoer. Du burde kanskje gire opp videonivået. Det går jo an å dele videoer på Instagram. Ja, men det viktig? Det viktig fordi at du får en mer variert bredde i hva du deler. Okay. Og det lettere for noen å engasjere seg I videoer. Men hva med sånn? Burde han legge ut mer om hva han brenner for, hva han mener? Det synes jeg Peter har litt å gå på, ja. Han opptatt av trening, blant annet. Han løper. Ja. Et av bildene her så løper han visst nok til Mallorca, hvis vi skal tro han på det. Jeg vet ikke om vi finner det igjen nå. Hvor løper jeg til? Det gjorde jeg. Det var vel I sommer, kanskje? Der løpte hele veien til katedralen I Mallorca. Ja. Ikke det flott? Palma. Men du, altså, tror du vi kommer til, jeg vet jo at du kommer til å svare ja nå, du tror vi kommer til å se mer og mer av det, at folk mye mer omhyggelige og mye nøyere når de legger ut ting på sosiale medier, etter hvert som dette ikke så nytt lenger. Det akkurat det. Vi blir modne, og derfor så vil vi ha et mer spennende sosialt speilbilde, og folk legger mer I det. Noen bruker jo nesten en halv dag på å komme opp med den nye, morsomme posten til Facebook eller Instagram. Gjør du det? Nei, det gjør ikke jeg, men jeg ser jo på noen profiler at dette har de ikke funnet på I farta, for å si det mildt. Men hva det vi ikke bør legge ut da? Du kom vel ikke til Mallorca helt sånn uten videre heller? Den tok jeg på 2 sekunder. Første jeg tenkte på. Ja, det vi bør gjøre mer av egentlig dette. Altså det å spille på ironi, spille på humor. Humor fungerer som bare det. Men vi må ikke glemme at vi har en hel personlighet I det virkelige liv, og det må vi speile. Det speilbildet må også vises I de sosiale og digitale mediene. Og vi må tørre det. Vi må tørre å ikke bare jage likes og hjerter på Instagram. Vi må tørre å legge ut noen poster som basert på det vi engasjerer oss I, og det vi virkelig brenner for. Og det kan vi, tror jeg, alle gjøre mer av, rett og slett. Men du, kan vi da driste oss til å si at det en slags anbefaling fra deg å følge I hvert fall God Morgen Norge på Instagram. Ja, det vil jeg si. Og så kan du vurdere om du vil følge Peter og meg og alle de andre som jobber her I TV2. Vi gjør I hvert fall vårt beste, og vi lover å skjerpe oss. Ja, og vi God Morgen ikke de dårligste klassen på sosiale medier. Det vil jeg I hvert fall si. Tusen takk skal du ha. Etter pausen så skal vi møte Stig Andersen. Han trodde han var en superstjerne, valgte å si opp jobben sin. På Rimi iført Liverpool tøfler. I virkeligheten så var han bipolar og trengte behandling, og vi skal møte han straks. Ja, og Constanze, hun var en av dem som heller ville dø enn å tale I forsamlinger. Hvordan skal det da gå når hun skal snakke til 100 000 på TV? Her det bare å følge med.